vet du om pressfrihet? Ingenting. Ingenting. Det betyr da frihet til å skrive det man vil. Ikke så veldig mye egentlig. Det er at pressen har mulighet til å si og skrive det de vil. Har du hørt om Jamal Khashoggi-saken? Ja. Aldri hørt om. Jamal? Han der fra Instagram, liksom. Jeg vet at han mest sannsynlig ble drept. Og at en mann tok klærne hans og gikk med dem. Hva mener medieeksperten om pressefriheten? Ja, pressefrihet. Pressefrihet er grunnleggende i ethvert demokrati. Det er viktig at pressen er fri og uavhengig, sånn at de kan skrive og rapportere om alle mulige forhold i samfunnet. Og det de måler da er forskjellige forhold i forhold til hvor lett det er å bedrive journalistikk i et land. Så det kan være for eksempel statlig innblanding i form av økonomi, og i Norge så har vi hatt en del sånn statlig finansierte ting, for eksempel vi har pressestøtte, momsfritak for eksempel, eller vi har NRK som er en statsdrevet kanal, og dette gjør at vi på en måte kan score litt annerledes på World Press Conference. Nå ligger vi øverst, så her er det veldig bra kår for pressefrihet. Sånn er det ikke i alle land. Er det sånn at vi ser tendenser til at det blir vanskeligere for journalister å jobbe i enkelte deler av verden? Og ikke, det har nødvendigvis ikke noe med i- og u-land å gjøre, men ofte så er det tilknyttet av det. Men det trenger ikke av det. For eksempel i USA så har vi en situasjon nå hvor på en måte myndighetene skylder veldig mye på pressen og prøver å male et bilde av pressen som lite objektiv og unyansert. Andre steder i verden har vi på en måte mer sånn typiske situasjoner hvor man har noen autoritære styresmakter, for eksempel i Russland, Putin, som absolutt ikke er tjent med medier som er kritiske. Altså, man vil stort sett ha medier som skriver positivt eller ikke fokuserer på negative ting i forhold til russiske myndigheter. Og det samme i Tyrkia, som ironisk nok, altså Tyrkia er en av de landene i verden hvor det er flest fengslinger av journalister. Og når jeg sier ironisk nok, så tenker jeg da på den saken med Jamal Khashoggi i høst, hvor Saudi-Arabia var innblandet i drapet på en journalist, som er på en måte et skrekkeksempel på hvordan regimer går etter kritiske journalister. Men det er jo ironisk at Tyrkia på en måte ble en slags helt i den situasjonen der, hvor de skulle liksom ordne opp, når de også er en av verstingene da, når det gjelder pressefrihet. Klokken 13.14, 2. oktober 2018, går journalist Jamal Khashoggi inn i den saudi-arabiske ambassaden i Istanbul. Han blir aldri sett levende igjen. Khashoggi er kjent for å ha vært kritisk til det saudi-arabiske styret og regjering i lang tid. Han har gjort seg en bemerkningsverdig karriere som kritisk journalist, og viste tidlig i karrieren sin at han var interessert i å skrive om sitt eget land, nemlig Saudi-Arabia. Det araberne trenger mest av alt er ytringsfrihet, Jamal Khashoggi. Vi vet ikke hvordan pressefriheten utvikler seg, men det vi vet er at den har blitt verre i 2018 i land som Irak, Tyrkia og Russland enn det den var i 2014. Vi vet at pressefriheten må opp og frem i lyset.